Ja, velkommen til Vertex-show. Jeg har gjort diverse oppdateringer og justeringer på forskjellige funksjoner i Vertex-show, men jeg har jo jobbet mest da med den nye funksjonen for å lage ekstrakte rektangler da. Så vi kan se litt på det, hvordan man kan for eksempel lage et lite hus med og bruke den teknikken der. Da kan man jo lage eksakte rektangler for veggene og vinduer og dørene og sånt. Så vi bare begynner med å sette ut et punkt. Det spiller ikke noen rolle hvor selected det pointet. Toolsby og score, eller rektangler. Kan vi bare bestemme oss for en størrelse her. Vi kan skrive for eksempel 200. Ja, vi kan jo lage firkantet hus da. Klikk from point. Så bare dra i den retningen vi vil ha det. Så for å lage tykkelse på veggene her nå, så kan jeg bare kopiere det punktet der, så vi setter ut duplicate, select ut vertices, og gå på move, og huka for vertex, eller velg vertex da, og så ja, vi kan flytte da 10 på X, og siden vi jobber nå i toppvinduet, altså XZ-planet, så må vi da ikke bruke Y her da, men Z da, for å flytte opp og ned her i vinduet da. 10 på Z også. Move. Så fikk vi da 10 enheter innenfor da. Så jeg klikker på rektangel igjen. Og siden vi har 10 på hver side, så må vi trekke 20 fra 200 her nå, så vi får 180. Og from point. Husk på å klikke from point da. Og så bare dra i den retten vi vil ha det. Sånn. Og vi må vel ha en dør her, så det kan vi jo bare la med en gang da. Så vinduene kan vi godt vente med til vi kommer, kan vi bygge det liksom lagvis oppover da. Men døra kan vi jo ha helt ifra bunnen her nå, så vi bare kopierer den vertisen igjen. Duplicate, selected vertices, og så gå på move. Vertex, og ja, vi skal bare flytte på X her nå, så vi unnsjekker Y og Z. Eller Y, der har vi ikke noe verdi her, så den kunne godt ha stått sjekket da, men vi skal bare flytte den på X her nå, så bare klikk. Nå flytter vi 10 enheter om gangen, det kan man jo velge, men vi kan jo bare klikke mange ganger, så flytter vi det bortover sånn. Så går vi da på rektangel igjen, og så må vi skrive da en bredden her. Vi får bare prøve oss litt frem her. Det skriver jeg for eksempel 40, og høyden det blir jo 10 her, og vi tar samme tykkel som på veggene da. Og husk på å klikke from point, og så nå må vi dra da. Nå har vi det selected pointet der, så vi må dra liksom sånn da. Og da fikk vi det på plass der, ja. Ja, det passer jo bra. Med bredde og sånn, ja. Så da, ja, vi trenger bare en dør her på huset her nå, så da kan vi bare retriangulere dette her nå. Så får vi lagd nye triangler som tilpasset til det her. For sånn som nå, så ligger jo de her rektanglene bare oppå hverandre sånn. Så hvis vi beveger her nå, så ser vi liksom at det flikker litt sånn, og det er på grunn av at det er flere triangler som ligger oppå hverandre på samme planet.
Så vi retriangulerer bare dette her nå. Så får vi alt sammen på samme plan og triangulert. Vi klikker face og retriangulate, selected face, og vi velger top accept planet, top der. Ja, vi må select alt her nå først. Select all face. Ja. Sånn. Og så, ja. Vi må select vi kan klikke på face og så unselecte, og så kan vi select all face igjen, og så retriangulate. Exit plant opp. Sånn. Og nå ser det ut som at går litt sånn på kryss og tvers her, men det er ikke noe problem, det kan vi fikse etterpå, så det vi lar det bare være sånn, og så selekter vi bare veggene her nå, eller vi kan jo selekte alt sammen og lage en tykkelse på alt sammen her. Select all face, og så lager vi bare en tykkelse, for eksempel 10. Sånn, og så skal vi lage et sånt utvalgsområde her. Vi er bare interessert i det området her nå. Og klikker på, jeg kan prøve grupp. Så. Ja. Der får vi selekte alt der, ja. Men vi skal ikke ha det gulvet der, så face, og så hold ned shift mens vi klikker på disse her. Så får vi unselekte de da. Så nå kan vi, vi må unselekte den døra også. Det er bare veggene vi skal reise opp nå. Så kan vi ekstrakte opp til den høyden. Vi må jo ha vindu på huset her, så vi bare ekstrakte opp til den nederste delen av vinduene da. Og hvor høyt, det må vi bare prøve oss frem. Her skal vi se, prøve med 40. Det ble jo kanskje litt høyt. Kan unngå den, ta 30. Sånn. Og da kan vi legge inn vinduet her nå. Også. Nå kan vi det er bare lage et nytt sånn utvalgsområde som vi er interessert i. Lage et sånn utvalgsområde med å klikke på den S-en der her på tools, eller tool, ja. Og så vi kan jo bare klikke utenfor her, så vi har unselekt alt det her, og så nå skal vi selekte en vertex her. Jeg tar bare en hvilken som helst vertex her. Nå blir den selekt på det plan, på den høyden her som vi lager et sånn utvalgsområde for. Så den er på riktig Y-høyde nå. Så kan vi bare kopiere den, eller duplicate, selected vertices, og så move. Og vi kan sette inn et vindu der, her, så vi bare flytter av for set. Bare sett, og så bare klikk mye, flytter vi den ned der. Jeg kan prøve der, og så bruke en sånn eksakt rektangel igjen. Og her nå blir vidden 10 da, og høyden får vi bare prøve igjen. Prøve med 100 der, og så må vi klikke from point. Og så må vi dra et rektangel da i den retningen som vi ønsker det.
Og her må vi jo dra det sånn da. Og da fikk vi satt inn. Men det ble jo litt stort, så vi kan unngå den, og så ta 70 kanskje. Ja, det passer bedre. Og da må vi ja, vi kan lage til vinduet på andre siden. Select den vertex der, og duplicate den. Gikk move, og move på set. Ja, der, og så Toothspay, Square, og her blir det jo da bare så klikk from point. Vi har et nytt punkt nå, så må vi dra da sånn i denne retningen her nå. Og da fikk vi inn et vindu der, eller en markering for vinduet da. Og ja, vi kan lage et vindu her også. Select den vertex der, ta en bedempe den, og duplicate selected vertices, og move. Og nå skal vi da bare huke på X. Move vi sånn. Og Toolspay, rectangle, og så from point. Klikk from point. Og vidden her, nå må vi bytte om på det, på vidden og høyden. Nå blir det 70 på bredden og 10 på høyden. Så kan vi da, må vi dra da i den retningen vi vil ha det. Sånn. Og da vi klar til å reise mer opp på veggene her. Eller vi må først retriangulate det her nå. Så hvis vi går på grip her nå, names, så kan vi den nederste, det blir jo da det siste vinduet vi lager der, accumulate, select, kan vi velge de der som vi lager nå. Og så select face, og så hold ned i shift, og så kan vi velge disse resterende trianglene. Eller vi kan jo også triangulere hver for seg nå. Det skulle vel også, det har jeg ikke prøvd, men det kan vi prøve nå. Vi kan bare, hvis vi selekter det vinduet der, og så holde ned shift, og så bare retriangulere det først for seg selv. Det skulle vel la seg gjøre, han går ut ifra. Ja, da får vi lage, ja. Så kan vi gjøre det samme på de andre sidene der som har vinduer. Det, og hold ned shift, velg sånn, og så retriangulate det der. Retriangulate selected face, og på exit-plan topp. Og vi må gjøre det samme på det vinduet der. Select, hold ned shift, klikk på de, og face og retriangulate topp. Og da kan vi bare select disse her som vi vil få høyere opp nå. Altså selve veggene her. Og vi får bare prøve oss frem hvor mye vi skal løfte opp nå. Ja, da kom den nedover, så det må vi undo, og så sette et minus foran.
om det skal være minus eller pluss, det har litt å gjøre med hvordan normalene har blitt på de trianglene vi setter ut. Så det kan bli litt sånn forskjellige fra gang til gang. Så vi får bare prøve med minus eller pluss. Ja, vi kan jo også slette. Ja visst. Det var jo for så vidt. Det har jeg ikke tenkt på. Det går jo også an. Vi kan jo faktisk bare løfte opp alt sammen, og så slette de som står for vinduene etterpå. Det kan vi jo faktisk gjøre, og da velger vi den også. De for vinduene der, altså. Og ekstrakt den, sånn. Og så kan vi nå bare slette disse feisene. Og da kan vi jo velge de feisene med å bruke 3D-vinduet også. For eksempel den. Og hold nede shift, trykk på den andre der. Delete select. Sånn, ja. Nei, det var ikke så dumt. Det var ikke så lurt. Da får vi ikke dekka åpningen der. Ja, kan undo den kanskje. Og så ja, vi tar kun veggene og løfter opp. Sånn. Ja, nå blir det plutselig plusser som skal. Ok, sånn. Og nå kan vi også for å lage triangler over åpningene her nå, så den raskeste måten å gjøre det på, det er også bare triangulere alt sammen her på toppen. Lage et utvalgsområde som er bare for toppen her nå. Og så gruppe, og så selekter vi bare alt dette her, og så retriangulerer vi det. Topp, sånn, og så bare sletter vi disse face, og så bare velger vi disse og sletter de da. Ja, nå sletter jeg litt mye der, men ja, kan gjøre det en gang til. Bare reis opp 30 sånn. Og ja, puk grupp. Sånn. Så er det trianguler det. Sånn, og så bare pick face, og så ja, det kan være lurt å klikke uten å holde ned i skift første gangen man klikker, for da unnselekter man alt det andre samtidig. Og så holde ned i skift, og så klikker jeg på de andre da. Sånn. Og så bare delete de. Sånn.
trykker på tastaturet, så får vi gravitasjonen her, så det passer best når man driver også med sånne huskonstruksjoner i hvert fall. Ja, høyden kan jo være greit på de vinduene, og passer jo bra med døra, så toppen av døra kommer jevnt med øverste delen av vinduene. Det kan jo være greit. Og der har vi laget et nytt sånn utenlandsområde her. Det området der, og så grupp, selekte. Og så bare løfter vi det litt høyere opp da. 20 kanskje. Sånn ja. Da har vi jo fått laget et lite hus med 3 vinduer og i dørene. Så kan vi jo legge på et tak. Nei, vi kan jo godt bare bedekke hele vi kan jo bare lage plata oppå her nå, og så bare ekstrakt den, og så har vi samtidig fått laget tak også. Innertaket da. Men da et utplassområde for øverste den der, og select den, og så retriangulate den. Topp. Dermed så fikk vi laget et tak da. Og nå kan vi jo bare vi må lage 2 punkter for midten av taket for å reise opp de mønene da, så bare huka for vertex og select hold den i skift, klikk på den andre. Og så vertices divide distance, så får vi lagt inn et nytt punkt der. Og gjør det samme på andre siden. Hold den i skift, klikk på den andre, og så vertices divide distance, får vi et punkt nøyaktig på midten der. Selekter vi begge de to, og så move, vertex, og nå bare på Y. Og hvor mye vi skal, ja, vi kan bare skrive 10, og så heller bare klikke mange ganger, så får vi det opp til ønsket høyde her nå. Ja, der kanskje. Så lager vi et sånt utenlandsområde igjen. Vi er interessert i det området her nå. Og så går jeg bare på trianglet. Ja, vi kan skrive tak, bare for å skjelle litt på disse trianglene. Og så bare klikk på 3 punkter for å sånn. Og lager vi et nytt utenlandsområde her for den andre siden. Og bare klikke en gang til her nå, så får vi et på andre siden. Sånn. Og nå kan vi jo legge takplater på med en gang. Lager vi et nytt utlandsområde, tar vi fra møne og så ned til siden der sånn. Sånn. Og trianguler, eller lager triangler på det. Sånn. Ja, nå var jeg kanskje litt rask. Vi skulle ha laget det litt større, den plata der, skal vi se. Vi kan lage en ramme rundt her nå, som går utenfor veggene. Så. Det kan jo være greit. Lage et utlandsområde for sånn. Selekter vi en vertex. For eksempel den. Kopierer vi den. Duplicate selected vertex, og så move, og så vertex, og så
Plutten begynner på X. 10 på X. Og ja, vi tar minus 10 på Z da, for å få den opp. Og ikke huka for Y da. Og så mye, ja, og huka for Z også. Sånn. Og så lager vi bare et nytt triangel her nå. Eller nytt sånn, nye firkanter. Og siden vi var det ikke 200 vi startet med, så vi 210, 220 skulle det vel bli da, på vidd og høyde. Og from point, og så må vi da dra det sånn. Ja, da fikk vi lagd et sånn. Retriangulerer vi dette her som er på dette planet her nå. Bare selekte dette her nå. Sånn. Og den. Retriangulerte. Face, retriangulert, selected face, topp. Ja, det gikk bra. Ja, nå vi kan jo, det holder jo for så vidt på at vi bare lager en tykkelse på den ytterste delen her nå. Select disse ytterste her nå. Kan vi øke tykkelsen der litt, ta den 10 kanskje. Ja, ta den andre veien, under og skrive minus 10. Sånn. Men nå må, ja, nei, det spiller ingen rolle. Vi har de vertexene per måned allerede der. De kan, nei, vi kan bare flytte litt på Z-aksen, så får vi de justert til samme posisjon da. Klikk A for å selekte alt der, og så vertex, klikk på den, og så move, og så bare for Z. Ja, det var feil vei, skriv 10 da, pluss 10. Sånn. Og så vertex, select vertex og move. Blir det vel minus 10 da. Ja, sånn ja. Og der kan vi lage da møne. Ja, vi lager en sånn utvalgsområde igjen. Sånn. Og trianguler på nytt. Eller lag et sånt triangel da. Nytt utvalgsområde der. Og tegne opp et triangel her også. Eller på andre siden da. Sånn. Og da lager vi en sånn utvalgsområde for å få den ene siden på taket. Og lage et triangel for det da. Sånn. Og lage et nytt utvalgsområde for den andre siden. Og trianguler den også, eller lage triangler der også. Og der, der, sånn. Ja, da har vi fått lagt over på hele. Ja, nå kan vi jo maksimere vinduet her, og så
kan vi jo bruke Walkman, US-Walkman. Ja. Så kan vi jo bare gå inn i huset vi lager da. Ja, vi kan jo det. Sånn. Ja, vi kan jo gå litt høyere opp, kanskje. Sånn. Se på vinduene her. Ja. Og hvis vi vil nå, så kan vi også bruke en annen visning på UB. Select all face og calculate UB. Da kan gå på GL-parameter, så bruk smooth, oppi sånn. Kan prøve med litt 100 kanskje. Ja. Så på den måten så kan man da lage mange artige hus. Og denne teknikken man kan jo nå eksportere det som STL-format. Og da kan man, hvis man har en 3D-printer, da, så kan man da printe ut til huset, da. Hvis man har en 3D-printer, da. De begynner jo å bli ganske rimelige nå, så det er jo ikke helt umulig å få. Men ja, nei, ok, det var vel det som hadde vist for denne gangen. Ok. Ja. Okay, thank you for watching.